Hei, jeg heter Bent Helen. Jeg kommer fra Flettemamma. Jeg har med datteren min Lea, og i dag skal vi vise hvordan dere lager en utenpåliggende femflette. Begynner med å ta hår fra fronten. Jeg har fuktet håret litt. Det er lurt, fordi at da kleber håret seg litt til hverandre. Så starter vi med å dele håret inn i 5 deler som er omtrent like store. I en vanlig flette så vil du legge delene, de ytterste delene over den ved siden av, sånn. I en utenpåliggende flette, det som er forskjellen der, er at du skal da ta den ytterste delen og legge den under den ved siden av. Så da begynner jeg. Da legger jeg den ytterste under den ved siden av, og så skal den over den neste. I femfletten så jobber vi fra begge sider, både fra høyre og venstre. Derfor så skal jeg begynne fra andre siden. Jeg begynner å ta den under den ved siden av, og så legger jeg den over. Nå ser du at jeg har kryss. Det ser ut som et kryss, og jeg har flettet en ferdig omgang. Og jeg er klar til å begynne å ta inn hår. Jeg holder de delene, og så fester jeg den under og holder fingeren der. Når jeg tar inn hår på den ytterste delen, som skal under den ved siden av og over den, så har jeg den egentlig allerede på plass. Nå skal jeg vise deg. Tar inn nytt hår, går helt ut til skillet med hårfeste, tar nytt hår, legger det inn sammen med den delen jeg har mellom, som er den ytterste der. Legger den under den ved siden av, og da ligger den over den neste på plass. Neste gang skal vi flette fra motsatt side. Da gjør jeg det samme. Tar fingrene under og griper den ytterste delen. Tar inn nytt hår fra siden. Bruker du fingrene, så gjør gjerne det. Jeg synes det kan være greit å bruke en kam, for da får jeg en fin overgang der med en gang. Ta tak i den delen som ligger under. Sånn. Da er den på plass igjen. Den ytterste delen skal under den ved siden av. Hente inn nytt hår. Legge den på plass under del 2. Over midten. Og så er vi i gang igjen fra andre siden. Da tar vi den under, og da bruker jeg en twist på fingrene mine. Så jeg twister den rundt sånn, og legger den rett på plass over der. Sånn at nå ligger den ytterste delen under den ved siden av, og over den midterste, før jeg tar inn håret. På den måten synes jeg at du har god kontroll på fletta, og at det blir stramt og fint her, det håret som tas inn. Når du fletter oppe, så fletter du også håret nede. Det blir ofte litt flokete, og det er greit å ta ut litt underveis. Hvis jeg merker at håret tørker litt, så tilsett gjerne litt vann. Fordi at da har du en god kontroll på disse her løse små hårene. Sånn, da er vi klare igjen. Da legger jeg tommel og pekefinger under del 2, og så griper jeg del 1. Henter jeg nytt hår, som jeg legger sammen med del 1, og så går det under del 2 og over del 3, sånn at det blir liggende i midten. Fra andre siden så gjør jeg det samme. Del 5, eller den høyre delen, går under den ved siden av, og over, sånn at den ligger på plass, klar i midten. Henter vi inn nytt hår, som vi legger sammen med. Så legger vi delen under og over. Legg merke til at hvis det er litt slakt der, så kan jeg også, da strammer jeg litt der. Når jeg tar tak i de delene igjen, så strammer jeg håret, sånn at jeg også strammer fletta. Så det gjør ingenting om man blir litt løs underveis. Fortsetter på samme måte med å ta inn hår fra hver side. Flette den ytterste delen under den ved siden av og over den neste, og så jobber du fra motsatt side og gjør det samme. Femfletten er en flette som du jobber i to bevegelser, en fra høyre side og en fra venstre side, og hele tiden inn mot midten. Når du er kommet ned til hårfeste i nakken, så tar du med det siste håret. Det er viktig at du prøver å få det med her, sånn at du ikke får den flepsen som henger ned. Så fullfører du som en vanlig femflette, altså. Vi skal ta det en gang til. Den ytterste går under den ved siden av. Den går over den i midten, sånn at den ligger som den midterste delen. Fra høyre side gjør du det samme. Den ytterste går under den ved siden av. Jeg gjør det i en bevegelse, sånn at jeg har alt. Da ligger den på plass med en gang. Hvordan du velger å gjøre det, er opp til deg. Den ytterste går under den ved siden av, over det neste, sånn at den ligger i midten. På
På høyre side gjør vi det samme. Den ytterste delen går under den ved siden av, over den neste, sånn at den ligger i midten. Så fullfører vi fletta på samme måte. Sånn. Nå nærmer vi oss slutten og skal sette på en strikk. Og det vi skal gjøre nå, det er at vi skal dra i fletta for å få den til å bli så jevn og fin som mulig. Femfletta er en flott og vakker flette som alltid er veldig populær. Både tynt og tjukt hår. Har du litt tynnere hår, så er det en veldig fin metode å dra i fletta for å få den til å virke større. Og når den er såpass løs som den er med så mange deler, så kan du godt vente til etter at du har satt på strikken med å dra i den. En del fletter er lurere å dra i underveis, fordi at det vil være såpass stramme. Det du skal gjøre da, du drar rett og slett i den ytterste delen, de to ytterste hårdelene. Så drar du deg oppover. Jeg liker å gjøre det på begge sider samtidig. Så ser du forskjellen her. Her jeg har dratt, og her jeg ikke har dratt. Hvordan fletta legger seg utover. Og har du da tynt hår, så kan du egentlig dra ganske masse og få en følelse av at håret ditt er mye kraftigere enn det egentlig er. Så det her er en både vanlig utenpåliggende med 3 og utenpåliggende med 5 og med 7 for den saks skyld, men 7 krever nok litt mer hår også i utgangspunktet, men både med 5 og med 3 er veldig fine fletter å bruke, deg som ønsker litt kraftigere hår. Det er en flette som også er veldig fin å legge fra siden og ned over skulderen. Avslutningsvis så kan du gjerne, du ser at det er litt sånn ujevnt her jeg har tatt inn hår, ta en kam, trekk den fra hårfestet forsiktig, vær lett på handa. Trekk den forsiktig inn mot fletta mens du beveger litt på den, så jevner du ut det som er av ujevnheter. Sånn! Da tar vi en siste spinn og viser frem den utenpåliggende femfletten. En holdbar og praktisk flette som egentlig er ganske enkel å få til. Ha det bra!